Ja, og så en liten sikkerhetsbeskjed. Du som sitter ute på statuen utenfor der. Det helt, jeg tror det greit at du sitter der, men det ikke lov å klappe. Ok? Topp det! Thanks for having me.
veldig imponert av Rihanna Irfan, altså. Hun skal konkurrere senere i dag, så vi kommer til å se mer av henne. Men, og jeg veldig, veldig spent, for jeg står her borte I solstaken på Ukraina. Dette Ukraina Strana, vi skal til... Det sjefen for The Boys har en ting han vil si. Hvordan det å tilhøre Norges beste triksegruppe? Det jævlig god stemning! Kan du ta det uten banning en gang? Veldig god stemning! Helt strålende, det The Boys. Da setter jeg tilbake til dere. Ja, nydelig jobba, Halvar. Det bra at du ute og holder publikum I øra. Og får litt å bjuda på. Akkurat så at utøverne våre skal bjuda på etterpå. Det blir elleville stønt. Det også sånn at vi hadde konkurranselag I går. To innledende runder. I dag så har vi tredje og avgjørende runde. Og Espen, det jo sånn nå. I dag, da ser vi mest teknisk krevende.